svenskenes konge Järvsö Fax, Jan Olav Persson, Åttedalar, Lars Anvar Kolle, nummer 9, Mo Odin, Asbjørn Mela, Tisage Knut, Eirik Høytant. Klokken er null stilte når vi nærmer oss startsted i Klosterskogens eliteløp. Det er ca. 100 meter igjen til start. Publikum tar imot de, det er 50 meter igjen. Der gikk starten, vi er i gang! Det er Klosterskogens eliteløp til tet med nummer 4, Skøyar, galopp 3, Lauvin. Utenfra kommer 5, Spikel, god start for nummer 7, Järvsö Fax. Forsiktig innledning for nummer 9, Mo Odin. 5, Spikel, trykker i front på nummer 4, Skøyar. Det er tøff kjøring her i kampen om plassen ut av den første svingen. Nummer 5, Spikel, sitter i teten, har bak seg 4, Skøyar, fram via anspor, nummer 7, Järvsö Fax. Andre par utvendig 10, Sage Knut. Vi kommer straks opp mot den første 500 meteren. Runevik, nummer 5, Spikel i teten. Har på utsiden av seg nummer 7, Järvsö Fax. Første 500 meter gikk etter 20. 7, Järvsö Fax, og i teten i rygg på lederen sitter nummer 5, Spikel. Tredje innvendig 4, Skøyar. Fjerde innvendig 1, Hegerapp. Først i anspor 10, Sage Knut. Andre par utvendig 2, Drillo. Tredje utvendig nummer 9, Mo Odin og Asbjørn Mela. Deretter har vi innvendig 8, Dalar. Så følger 6, Bolelden. Så kommer nummer 9, Mo Odin. Nimo Odin, 24 starter. 24 seier er på vei fram. Mo Odin bruker, kjører seg forbi nummer 10, Sage Knut. Vi har her 7, Järvsö Fax, som fremdeles er i teten. Nummer 5, Spikel i rygg, fram via anspor, Nimo Odin. Andre utvendig på nummer 10, Sage Knut. Første 1000 meter passeres etter 1.24. Fremdeles med 7, Järvsö Fax i teten, nå med selskap av Nimo Odin. De kommer her på publikumsiden for neste gang. Nest siste gang publikum tar imot de. Lederyggen har 5, Spikel. Andre par utvendig er det på nummer 10, Sage Knut. Tredje utvendig har 2, Drillo. Tredje innvendig har 4, Skøyar, fullt av 1, Hegerapp, 8, Dalar, 6, Bolelden og 3, Lauvin. Vi går her på sluttrunden. Det er svenskenes konge 7, Järvsö Fax, mot nummer 9, Mo Odin, ubeseiret. I lederyggen sitter nummer 5, Spikel. Andre par utvendig er det på nummer 10, Sage Knut. Asbjørn Mela trykker til på nummer 7, Järvsö Fax. Mo Odin er for alvor med i kampen. Lederyggen fortsatt på nummer 5, Spikel, som er frisk. I andre par utvendig sliter nå nummer 10, Sage Knut. Forsøker ikke å gjøre 6, Bolelden. Det er press ifra 9, Mo Odin, til 7, Järvsö Fax, opp mot den siste svingen. I lederyggen sitter nummer 5, Spikel. Rundt siste sving nå. Tempo økes igjen. Det er 7, Järvsö Fax, det er 9, Mo Odin. Hvem vinner? 5, Spikel i lederyggen. De kommer her galopp for 5, Spikel. 7, Järvsö Fax, 9, Mo Odin forsøker å ta opp jakten. 7, Järvsö Fax, 9, Mo Odin. 7, Järvsö Fax fortsatt med grepet. 9, Mo Odin forsøker et siste støt, men svensken er for god. Her kommer Järvsö Fax, Jan Olof Persson. Foran nummer 9, Mo Odin, og nummer 4, Skøyar. Hvilket løp? Jan Olav Persson og Järvsö Fax, vi kan vel få lov til å kalle deg verdens... Vi kan vel si at du har verdens beste kablosest nå, Jan Olav? Ja, jeg har jo tykt det lenge, men nå kan ikke ni overbevise det. Du får vise frem skjorta di, der står det Odins venner. Det vil altså si at Persson har reklame for Mo Odin på skjorta si. Voldsomme gledescener her, Jan Olav Persson, han bare skvatt ifra. Var du noen gang redd for Mo Odin slik løpet utartet seg? Nei, det tykker jeg ikke. Utan det er så. 23,5, 2100 meter på Klosterskogen, helt fantastisk. Spenda liner. Fy faen, det er utrolig. Men det er en fantastisk hest. Hvor fort kan denne hesten trave, Persson? Ja, jeg tror jo han kan gå bra fort. Gratulerer med seieren. Takk så mye.
Ja, Tor Martin Mo, dagen sånn måtte komme, den kom i dag. Ja, den gjorde det, men vi tappte jo for en bære hest, og i travsport og i all sport så er det sånn det skal være. Hesten din måtte gå et veldig, veldig tungt løp, og vi må vel få lov til å si at han falt med æren til topps. Ja, det gjorde han jo så absolutt, men det lå jo i kortet helt ifra sportrekkingen at løpet kom til å bli den utviklingen som vi fikk se. Sånn hadde vi forutsatt det, og det gikk akkurat som Asbjørn og jeg hadde snakket om på forhånd. Hva skjer videre med Mo Odin nå? Nei, nå blir det å kjøre han til Lars Rommetveit til mandag eller tirsdag, og da blir han stående i berekking der borte hele avlsesongen, og som skjer, det blir kanskje noe kjøring, men det blir nok lite starting nå før til høsten igjen. Men da starter vi og tar de neste 25 på straken. Ja, da blir det å trene opp på nytt igjen, og så kommer vi tilbake i ny frisk.